De sier det regner ute, det merker jeg ikke. For her inne, som sagt før, skinner solen. Det er viktig å få kjørt inn sykkelen uansett. Og kjøring i regn, gutter og jenter, ikke noe problem. Tilpass farten, ut og kjør. Sykkelen går rett frem, og dekka sitter klistret av dem. Bare føreren ikke gjør noen brå bevegelser og passer på å velge rett spor. Plassering først, så valg av spor. Så går det veldig greit. Ja da. Følg meg litt sånn forbistøringshumør, sier jeg. Jeg lurer på om ikke jeg må prøve litt på det vei. Det er jo sånn som gjør seg litt da. På sykkelen nå. På dratt ut litt. Jeg blir ikke her, sier jeg. Nei, vær. Jeg har pent bak. Skinnbukset i dag også, ser dere. Den var litt hvitmerket etter kjøreturen i går. Det er ikke så rart, men det blir litt merker. Men som jeg der har hørt, skinn blir bedre etter det har vært vått og tørt igjen. Passer enda bedre, så det, nå passer den snart veldig godt. Ja da. Og fryd og gangen. Satser på at han skal til venstre, tror jeg. Han skal derfor. Hva med denne føreren her da? Ja, ser sånn ut. Er det fri bane da? Ja, den rekker vi. Selv om kjørelæreren min sa til meg når jeg kjørte opp at rekker du å gi gass når det blir gult, så rekker du å stoppe. Det er nok sikkert sant. Det er sikkert sant. Det sier jeg for jeg har ikke prøvd det. Stødig ennå? Ja. Det er bra. Godt å vite. Det er så gitt med motorsykkel. Det går stort sett rett frem. Bare til høyde for det du gjør i tillegg. Å, den bussen tar vi. Gi meg plass da. Hvitstrippa. Da er det med moro likevel. Ligger på, skal vi se nå, legger meg på 80 beint, så ligger den på 3004. Det fant jeg bare ut her om dagen. Vi ser om vi får noe i, så ligger den på 4 blank. 4 blank, da er vi på 93. Ok, litt over 90. 4,5. Da har vi økt på til 105. Nå er det ikke noe. Og så kan jeg sjekke meg til. Nei, her er ikke noe syvende gir. Oi, oi, oi. Ja. Få se da om jeg kjører helt berg og går tilbake igjen, men hvor mørkt og godt det blir. Men målet var noe det jeg fant. Får vi se. Eller målet. Det er turen som er målet. Ellers så må jeg jo si da, sitter godt. Jeg har ikke stått under mange timer på den da. De sier at salene har, det er veldig tidlig for meg å si innom jeg kan være enig i det. Det kjenner jo som å sitte bra. Litt spissere vinkel enn TDM-en. Litt mer oppunder enn det jeg var på jakt etter. Litt mer fremhåndet, ikke mye mer, bare litt. Men det sitter godt her, altså. Ja, det er i hvert fall lysere foran her. Det ser jo bra ut. Ja. Skal det jo sies da, at jeg fikk jo
en kjapp rapport fra Skidrevold som var ute og kjørte her før i dag. Som kunne tatt en tur på formiddagen. Hun fikk jo både bar asfalt og sol på deler av veien. Samme ruta. Så da var det... Ja, ja, da må jeg prøve. Det ser faktisk lysere ut her. Fortsatt. Ja, ja. Men været tar vi som det kommer. Og for at det ikke er til å si det, herregud, ja da. Det girer skal han. Gå og girer, skjønner du. Det skal ikke gå an å justere det mens du kjører, men jeg tror jeg gjør det da. Der ja. Deilig. Fantastisk. Her har de går. Det vises selvfølgelig, og det luktes. Ja, da kommer vi til et himmelig strekke som det... Dødslykke på undersykket for en del år siden går tilbake. Den kom kjørende her og fikk litt for stor fart. To sykker på en sykkel, og så dro de av rett frem her. Tragisk. Tragisk. Så kjør forsiktig, folkens. Tips til dere når vi kjører sammen to eller flere, for din saks skyld, for det er litt forskjellig hva folk gjør når de kjører forbi. Det har jeg lært egentlig, eller lært det du er for deg jo, men jeg fikk tipset av skitevel og gistemodul når jeg kjørte sammen med dem. Tipset var vel egentlig overført på at jeg så blant dem hvor jeg kjørte. Når du kjørte forbi og kjørte sammen med flere, så legger du deg inn, så legger du deg helt litt høyere. Og roer den ned her, sånn at vedkommende som gikk bak det, slipper og da må gå forbi det, på innerskjea. Eller på innerskjea da, skal vi si det sånn. Du kan bare få lov til å komme seg inn i rett fil og bremse ned, og så bytter det plass. Hvis det er mer enn essens. Det er for en veldig effektiv kjøring, og trygg kjøring, relativt sett. Når det er avtalt, så er det ikke så vanskelig. Ligge som nummer to og være med og kjøre forbi, for du vet at nummer en gir plass. Så det er et godt kjøremønster, slik jeg ser det i hvert fall. Ja, da var det Odd Nordstoga da, beste venn. Fortsatt ikke de mest actionfylte låta, men det er jo ikke action jeg skal kjøre nå. Jeg skal bare kjøre rolig og kjøre inn. Og låta er bra der. Veldig spesiell lov for meg. Nå kommer det en skjeldstasjon på... Nei, Statoil på høyre side her. De har sikkert kaffe dem også. Men problemet, vet du, det er ikke bare å stoppe sånn. Ikke lett å stoppe heller. Når man koser seg, så bare det. Jeg har en jobb å gjøre, jeg skal jo kjøre en motorsykkel. Så har jeg ikke tid til å stoppe da. Jobben må gjøres. Jeg tror jeg får tenke å jobbe litt, jeg. Kan ikke bare ta en pause nå, det er ikke bra. Fortsatt ikke noen synninger. Herlighet. Dette tar tid å være sånn, ikke jeg? Ikke fordi jeg husker på det å tjene med noen. Jeg satt jo der og av og til giret opp til noen som ikke var der. Jeg gjorde det.
ringer kjapt til noen som ikke der. Det går jo ikke an. Åh, hva kan... Hva kan man si at jeg kjører motorsykkel? Det fantastisk for det, dere. Det, det vel ikke det? Nei. Herremulig. Ah, husk ikke, 2090. Ok, det var sånn det var. Ja, alt på deres, the hard way. Ah. The hard way, ja. Ja, ja. Shitter. Se, det begynner å bli frostrykk inn i hjelmen. Så jeg er ikke så sikker på om jeg skal kjøre din kullegruppe her noe mye lenger. Jeg vet ikke at du er ute etter å kjøre Polar Bear Challenge, eller? Så jeg tror ikke jeg kjører til støren og kutter den her. Rett og slett. Det skal bli godt å få varmeholka, må du si det. Det får jeg vel i løpet av uka her, visst nok. Eller de kom inn til lager den uka her. De var bestilt fra, ja, halvannen uke, et par uker siden. Så de skulle ringe meg litt på uka siden. Og målet mitt er jo egentlig å få tatt og gjort unna litt nil før levelinja kanskje rekker å ta forsøkelseservisen til påske. Det har vi kjørt til 80 til 100 mil som plussminus. Og der er vi Statoil. Og den er ganske ny også. Ganske ny Statoil. Nei, jeg må le meg selv litt. Bli sånn, ann. Ja da, sånn er det. Så da tror jeg jeg sitter og snur og kjører inn mot byen igjen. Og det gjør jeg. Hva gjør vi på motorsykkel da? Jo, vi fortsetter jo vi. Vi trosser da køen. Skal jeg legge? Det hadde overrasket meg i hvert fall. Sånn. Der. Han spiler lett av. Da skal vi få komme oss hjem.